Grete Marie Aske, nå har vi det moro. Ja. Du ganske mangesidig kunstner. Ja. Jeg driver både med maling, tegning, og nå jeg også forfatter. Som forfatter så bruker jeg et navnet Jonsen. Ja. Det passer da. Når jeg her på atelieret mitt, så det Aske. Ja. Du har vokst opp bort på Halmøla. Ja. 7-8 år bodde vi der, før vi flyttet videre. Så boka vel egentlig myntet mye på barndommen I Halmøla. Gode minner. Du sier sånn, altså, du jo forfatter og dikter og skriver ja. Noveller, som du sier. Ja. Men det ligner veldig på selvbiografi der her. Ja, for de som kjenner området, stedet og Mølla, så kjenner de seg veldig godt igjen, tror jeg. Men altså, jeg har byttet på navnet da, hvertfall. Hvem passer boka for? Det unger eller voksne? Ja, jeg vil si det en kombinasjon. Den passer for foreldre, besteforeldre som vokste opp på 50-60-tallet, og som leser for barn og barnebarn. Det den kombinasjonen jeg har tenkt meg. Og så at historiene lever videre etter jeg leser boka. Egne historier. Det sånn jeg beregnet den boken skal passe. Så da det bare å løpe og kjøpe? Ja, håper det. Vær så god. Som alle ordentlige forfattere, Grete, så leser de sånn høyt fra boka til kundene dine. Ja, det mye en skal lære seg. Da skal jeg lese litt fra hvordan det var å leke på Halmølla. De beste hjemmestedene bak sekkeradene. Hvis en rekker å komme bak til veggen mens noen teller, det nesten umulig å bli oppdaget. Sekkene står tett I tett. En må klatre over dem. Det vanskelig for meg selv om jeg seks. Jeg lener meg inntil en kornsekk og venter på at noen skal bli fristet til å se hvor jeg Sekken rund og stappfull. Små spisser av korn stikker ut av strien. Jeg stryker hendene forsiktig over den nubbete ru flaten. Legger kinnet inntil. Kjenner den varme støvlukten fra striekroppen. Du en bamse brakar, du, visker jeg. Var det fint, dette?